fikk sove, så da gikk jeg ut og satt meg I sola, tok et par pils og igga litt, og det deilig, ass. Fader, så tidlig på morgenen, og det durabel temperatur. Åh! Mm, kan ikke vente på meg å bli dritt av. Jeg liker det, ja. Men jeg må kjøre og sånn dritt, så jeg kan liksom ikke begynne hardcore med en gang. Nei, nei, men vi kjører og gjør det vi må, så... Morapils med, ja. Har du nølt meg? Det står inn I teltet inn I posen. Fater du meg? Vi må hente dere. Jeg gidder det, eller? Ja, altså. Så jeg dust ut, eller? Men du, nei. Det så jævlig deilig til den skjorta. Gæl. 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 Fart skjorta. Vi klare? Ja. Dra ny vri. Begynner å filme meg selv. Ser det som sola? Ja, sola skinner. Lett. Ja da! Vi går på falsk ølbokstriks I gang til gang. Og nå har vi sendt noen kids bort for å kjøpe noe øl. Det de. 15-åringer. Lett. Mutteren. En videokamera til Erlend, så nå sitter vi egentlig bare og venter på at han skal komme tilbake igjen. Så skal jeg gi en skikkelig overraskelse. Det var rar zoom på denne her. Men det kommer til å bli morsomt. Jeg gleder meg til å se ansiktsuttrykket hans. Det skal ikke være mulig! Thank you.
Ja, men nå skal jeg bort og kjøpe frokost til meg og Patrik. Gjør det. Så Patrik ser så deilig han her, da. Der ligger bolla hele natten, han har harling. Ja, deilig, altså. Harlinget sitt. Er det noen som skal være bort og handle litt? Litt? Ikke litt engang? Gluffesvar. Du har vunnet førstepremien. Norges trøtteste mann. Få se, her. Går det bra? Thank you.